Hallo. Hei. Hei. Du, han ringte meg nå. Han ringte deg nå? Ja, vi fikk ikke leiligheten. Du fikk ikke? Nei. Men jeg håper du klar for å flytte om en uke, for vi fikk den! Nei, vi fikk leiligheten! Ah! Jeg har ikke pakket noen ting! Vi flytter om en uke, baby! Min hemmelighet til senga, det dybde. Men du ikke så avhengig av dybde. Nei, det fordi at jeg har ikke lengde. Shit, den magisk! Det var litt til deg, vet du. Si det da, du er litt til deg. Nå har vi nesten klart. Utan den sne! Ja, så da sier jeg velkommen til flyttevlogg del 1. Det har vært veldig usikkert på om vi skulle flytte 15. juli eller 1. august, så jeg har jo ikke pakket en dritt, fordi jeg klarer ikke å leve før jeg vet når ting skal skje. Og nå vet jeg at vi har fått leiligheten fra onsdag neste uke, i dag er det tirsdag, så vi har 8 dager på oss til å finne flyttebil. Vi skal vaske her, vi skal pakke ned everything, jeg har ikke esker, jeg har ikke plastikkpose, jeg har ingenting. Tror du ikke de har pappesker på Kiwi? Jeg gjorde det for å spørre. Har du pappesker? Nei. Skal vi gå og spørre så likt? Jeg er så glad, dere skulle bare sett når jeg satt i sofaen og fikk mailen fra utleiemegleren. Vi bare, hva er det som skjer? Og bare sånn, ja, dere kan leie, og jeg bare, vi fikk leiligheten! Men altså, vi har cravet den leiligheten her så sykt lenge, og det er så deilig. Det er faktisk over 100 stykker som har vist interesse på Finn på den leiligheten, så den er ganske populær. Så jeg, at vi fikk den, er så sykt. Det er ingen som jobber her, kanskje det er den inne her. We need en grønn mann. Ja, der ja. Vi bare lurer på om dere har noen esker vi kunne fått på dere. Det er helt nydelig hvis du har. Nydelig. Tusen takk. Det var jo lett som en plett. Ja. Dritten må ned, så det er veldig trist, fordi vi valgte jo å ha all den pynten her til slutt, fordi at vi hadde så mye fester. Vi hadde ikke ta det opp og ned hele tiden, så men nå blir jo ikke noe utflytningsfest da. Så da er det bare å ta det ned. Verdens største dorull. Wow! Da var en eske ferdig. 25 igjen to go. Hei, nå er det morgenen. Could you tell? Jeg avsluttet i går fordi jeg rakk ikke å nappe midt på dagen, så jeg sovna kjempetidlig. I dag så er det onsdag 8. juli, og vi flytter den 15. Vi har betalt her for hele juli, så vi kan jo flytte i den andre leiligheten fra med 1. august. Men vi vil get out of here! Mitt hovedproblem med denne flyttingen her kommer til å bli alle klærne mine, som jeg ikke aner hva jeg skal gjøre av. Fordi jeg har så fett mye klær, som folk vet. Når jeg snuser på morgenen, så begynner jeg å lespe sånn. Sånn. Det jeg har tenkt jeg skal gjøre er å samle det i 3 hauger, og det er klær jeg skal beholde, klær jeg skal kaste, og klær jeg skal selge på Tice. Jeg er så utrolig utålmodig, så sist gang jeg samlet opp en hel søppelsekk med masse klær jeg skulle selge, valgte jeg bare å gi til Fretex, fordi jeg gadd ikke å vente. Så det kan hende at det er det som skjer nå også, hvis ikke dere får å reagere. Jeg har akkurat lagt ut at jeg skal legge ut på Tice, så følg med der. Kan at jeg har fått solgt en del før dere ser denne videoen her uansett, men ok. Så jeg kommer til å sette på fast spool av at jeg tar ut alle klær. Jeg gruer meg, det er så mye klær. Det trengs en opprydning, og jeg er den der, åh, den her bruker jeg aldri, men det kan jo hende den passer den buksa jeg skal kjøpe om 3 år. Sånn er jeg. Det er ikke bra, for da blir det mye klær, ikke sant? Så jeg må være streng med meg selv og tenke at, bruker du denne, Nelly? Nei, du har ikke gjort det på 3 år. Da er det på tide å skjenke den til noen som trenger. Dette her kommer til å ta tid, fordi når jeg hører på musikk, så begynner jeg heller å danse, enn å fokusere på det jeg egentlig skal. When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. All the good times just begun. We know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright.
Jeg tror jeg eier alt på den der også. Er dette ditt? Alt som er igjen. Men alt det der var inne i det lille skapet der. Ja, de tre posene pluss Fretex-klærne og en vask. Ja, det skal vi gå bort med i morgen. Ja. Og jeg har alt dette her, er bare klær. 1, 2, 3, 4, 5 søpplesekker, og jeg har... Nei, jeg tror det er alle klærne mine, ass. Fordi nå er det helt tomt inni her. Jeg har bunaden min og sokker og truser bare. Og så har jeg de klærne her som jeg skal bruke ut uka. Så tenker jeg at jeg skal begynne på det under TV-en og sånn i morgen. Og så under senga. Å fy faen, jeg gruer meg til under senga. Men nå har vi akkurat kjøpt sofa på Finn. Den er dritsvær. Det blir godt med stor sofa. Ja. Ja. Ok. Så vi flytter 15. Alex flytter 15. Tonje er aldri hjemme. Så de siste to ukene i lærheten her så blir Ola alene. Ja, da kommer han til å ha mye besøk. I det svære huset her. Altså, hva faen? Det hadde jeg aldri turt, tror jeg. Hvorfor velger jeg å være en aktiv vlogger? Når lyset er som verst, det er jo nå jeg våkner til liv. Det jeg gruer meg til, det er den fucking lampa der. For jeg har faen ikke peiling på hvordan man kobler ned en lampe. Send en link til fosterfaren min. Hei, kan du komme til Oslo og hjelpe meg å montere ned en lampe? Nei, men jeg tenkte jeg skulle ta det drit under TV-en nå. Det er så lite, så har jeg en pappeske der som jeg kan fylle det opp i. Jeg har så mye drit. Jeg har så mye drit. Åh, det blir så deilig å bare få ting ut av verden. Jeg hjelper ingenting med den lysen der da. Batteri. Den har stått her i 2 år. Og hvorfor har jeg fremdeles etui-boksen til AirPods, liksom? Hvorfor har jeg det? Jeg har ikke noe behov for det, men jeg tar vare på alt. De brillene her, de kan jeg ikke kvitte meg med. For det er faktisk briller som jeg har stjålet. Fra et utested, fordi jeg var dritings. Nei, den har jeg gått tom på trum! En sånn skrape er greit å ha når man er single. Oh yeah! Jeg var en av de som gikk med fake briller. Disse to skal hit. Hvorfor går de ikke av? Faen. Åh. Åh nei! I broke it! Oh yes! Det står mer med meg, se her. Her er boksen til Apple-teamen. Hvorfor tar jeg vare på disse? Disse boksen, de var så attraktive. Skjønner dere hva jeg mener? De er så fine. Trøtt. God morgen. 10. juli i dag, og 5 dager til vi flytter. Jeg våknet til et sånt her rom i dag. Et tomt rom. Det er så rart, dere. For de som ikke vet det, så har jeg bodd her i 2 år, cirka. Det er så gøy, fordi jeg driver og teaser dere på Instagram og Snap. Og hvem jeg skal bo med og sånn. Folk bare, åh, jeg får sånn hype house vibes. Jeg bare, nei, men hele døgn. Nå har dere jo fått sett at det er Fredrik og Markus som jeg skal flytte med. Og det her har vi planlagt i flere måneder, så det er veldig deilig at det endelig skjer. Fredrik er jo en av mine aller beste kompiser, pluss at jeg trenger også å bo med noen som er like hyped på YouTube som det jeg er, og jeg trenger litt fresh blood å bo med, holdt jeg på å si. Planen i det kollektivet her var jo at vi skulle lage en YouTube-kanal, eller at vi skulle bli en YouTube-kollektiv, bla bla, det skjedde jo aldri. Så jeg mistet jo mye av den gløden til YouTube etter jeg flyttet inn hit, egentlig. Så jeg håper og tror at det kommer til å bli dritbra nå. Men jeg tenkte jeg skulle ta undersiden av senga mi i dag, og altså det er så mye dritt under her. Jeg gruer meg til å se hva som er under den senga her. Det er forresten mange som har spurt om hvor stor den er, og den er 1,80, så den er ganske svær. Og mitt liv. Dette er grunnen til at jeg ikke har funnet leilighet før nå, fordi alle rommene har vært så små. Jeg er avhengig av stort rom når jeg har en stor seng. Men nå må jeg spise frokost. Når du skal opp med klær i en UF-container, og det er tungt. Da bruker man vår. Klampen i båten, eller? They see me rolling. Ikke slå deg, da. Herregud. Da er vi helberget oppe her. Ja, da er det på tide å starte på under senga. Det er jo bare å gjøre det. Det er jo bare å gjøre det. Støv er det mye av inni her da, for å si det sånn. Kondomene vi har over da. Er det vår nye roomie, eller? Ja! Ja!
dette! Åh, det blir så bra. Men hva er det som skjer nå, eh? Hva er det som skjer nå? Nei, skal vi bare nytte av skyt? Det som skjer nå, det er jo Markus prøvde å få meg på Mac-eren, men jeg sa nei! Og det er en av de gledene jeg gleder meg mest til med å flytte med Fredrik, at jeg kommer til å slutte å spise usunt. Men ja, vi skal på fotoshoot med vår kjære kompis Thomas. Fordi vi skal, eller jeg i hvert fall, skal reveale på Instagram i morgen at vi flytter sammen. Burger King er bedre, Markus. Du vet at Mac-eren bruker fortsatt transfett i maten sin, det er ikke Burger King. Hva er det du kalte det? Transfett. Hva er det for noe? Det er falskt fett. Så deilig, da. The man, the legend. Du har holdt på brunfarget, hva faen har du gjort det? Det er bra vi gjorde det her på en søndag, fordi det er ingen her. Å, der var det igjen. Synes vi er flinke? Ja, det er så naturlig at det. Det er faktisk det som står på Tinderen min også. Å, de var så fine! Hei, nei, de ble jo dritbra, hva faen? Hvor fett hadde det ikke vært å forstørre det dritslart å ha midt i stua på veggen eller noe? Som i Hvite gutter. Det har vært så kult! Det har vært en meter eller feit ramme i stua eller gangen eller something da. Ja, og så photoshopper vi oss inn i et palass eller noe sånt. Ja, det er bare åh! Og så peis med sånn bjørneskinnfelle. Ja, peis! Damer rundt på rommet faktisk. Vi har det på kjøkken også. Det er faen peis på kjøkken. Ja, det ser som en sånn italiensk ovn nesten. Fy faen, jeg skal ha... Det er faktisk ganske kult. Det skal være, jeg skal ha haremet mitt liggende på... Hva for noe? Harlemmet ditt? Lemmet ditt? Skal det ligge på gulvet? Jeg skal ha lemmet mitt liggende på et isbjørnskinn. Det høres jo eksotisk ut. Nå har jeg jobbet, nå er jeg sulten. Ja, vil du ha? Du, det er faktisk ganske mange som tror jeg skal flytte med deg også. Pappa så vi... Vi dro til på seilbåttur med, var det jeg som skrev. Pappa så vi vloggene, han likte deg veldig godt, Thomas. Ja, men så hyggelig. Jeg liker han allerede. Nå skal vi prøve å ta noen bilder på Voi, det hadde vært gøy. Det er veldig gøy. Jeg har ikke stått tre på en før, men jeg har stått to, og det har funket. Ja, vi har stått før, men det har Det var klart. Det var klart. Det var syke hus da. Nå prøver vi å finne locations til flere bilder. Men her er det fett å ta bilder for å se hvor lang gata er. Ja, den er kjempelang. Det er kult da. Er det den lengste? Det tenker vi dybde. Dybde er viktig. Dybde er viktig. Min hemmelighet er senga. Det er dybde. Men du er ikke så avhengig av dybde. Nei, det er fordi at jeg har ikke lengde. Er det frokosten min? Det er frokosten min. Nei, det er frokosten. Nei, det er frokosten. Ja, sjokolade var frokosten. Det var litt fyllig i går. Jeg løy når jeg kom igjen. Jeg merket jo at det var så full på bygdefest at du begynte å bli fyllesjuk først på søndag. For det er sånn legendarisk. Har du ikke voia før? Men det er jo ok, for jeg som aldri hadde kjeft, så har man fokusen på meg hele tiden. Du kan sett hva jeg gjør. Åh, shit, den er magisk! Åh! Må du først... Du ser ikke at det er et ansikt. Så mye sminke. Nei! Er du klar? Ja, ok. Ok. Altså, vi er midt i skjuten her, men jeg må ha en liten happy ending, så jeg bare, ok. Du sitter i går. Får du aldri nå? Skal vi få en liten happy ending? Ja. 2 seconds later. Nå er jeg mindre stressa. Er det tung? Skal vi bytte alt? Er det tung? Nei, det er tung. It's a wrap. It's a wrap. It's a wrap. Ram-rap! Yeah! Hva skal vi nå? Ratatoy! Skal signe... Nå skal vi skrive under kontrakt. Ja. 2 dager før innflytt. Det skal ligge her, typ. Vi er her! Da blir det sign. Hvor mye er 300 gram silikon, er det? Sånn, nå har vi signert kontrakten, og jeg må bare si det her. Fordi når vi gikk ut av lokalet der, så sier Fredrik da sånn, ja, nå som vi allerede har signert kontrakten, liksom, hva var det som skilte oss ut? Ja, det var vel i all hovedsak at Nelly hadde så god kredit. Nå har Tor Olav akkurat vært her og hjulpet meg å få ned lampa. Nå skal Ole hjelpe meg å få ned den jævla sengegabelen. Ja, men den er helt grusomt tung. Så nå, folkens, skal dere få se dere selv. Dere som sitter der og ser på. Dette er dere. Sånn ser dere ut. Nå er vi på vei til butikken. Vi skal handle inn til vår aller siste måltid, samlet som et kollektiv. Tenk om at dette er siste handel. Det er litt trist, men det var som jeg sa til deg, vi skulle liksom prøve å få til fellesmiddager. Den ene dagen vi klarer det er siste dagen, liksom. Ja, det er fordi det er en effort i det, liksom. Ja, så det er koselig da. Ja, da er lasagnen klar. Italien, lasagna, no, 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 no. Klokka
klokka er sånn 11. Vi har akkurat sett film. Lasagnen var kjempegod. Så nå tar jeg og Markus det siste. Pakker det klart. Alex flytter også i morgen. Tonje pakker litt. Hun er jo hos kjæresten sin til 1. august, så hun flytter jo ikke før da. Og vi har begynt å kjenne litt på at vi skal flytte fra hverandre. Så det er litt sånn trist stemning. Vi har bestemt oss for at vi skal møtes neste uke. Sette på litt høy musikk. Vaske hele kåken sammen. Så jeg gleder meg veldig mye til. Skal jeg ta med Marshall-høytaleren min ned hit, og så skal vi ha skikkelig vaskedag. Vi skal være hos Fredrik klokka 9 i morgen tidlig. Fyf! Jeg blir alltid litt sånn småemosjonell før jeg skal flytte et sted, fordi jeg tenker på alt jeg har gjort her inne på YouTube. Hvor mange følgere jeg gamet mens jeg har vært her inne og lagt videoer. Hvor mye mer erfaring jeg har fått. Så nå gjelder det bare å pakke ned de siste små tingene. Litt håndklær. Hei, ja. Jeg har akkurat fortalt at alle er litt sånn triste. Det er en rar stemning. Ja, det er en veldig rar stemning. Få tømt badehylla mi. Den har Ole tatt med en gang. Hvor det går. Er du trist? Ja, litt. Det er litt trist. Det er litt trist. Blir det en tår? Nei, det blir i så fall en drikketår. En drikketår? Der var det mye støv. Oi, det er sånn det så ut under senga mi. Ja. Og du da, Tanja, du skal bli samboer, du? Ja. Jeg gleder meg. Tanja og Kina har en YouTube-kanal som dere må sjekke ut som er veldig morsom. Kommer det flere videoer snart? Det kommer flere videoer snart. Ok, det er bra. Blant annet Tinder-samtalen vår. Åh, det er gøy! Ja! Åh, det er kjempegøy! Ja, det er ekko. Det er skikkelig ekko! Hallo! Er det så lite ting her? Det er en ordentlig god lørdag kveld. Ja, da har vi spist vår første, nei, siste frokost. Men det føles riktig. Ja, det gjør det. Det er mange gode nye frokoster igjen i hele verden. Det er sant. Jeg fikk så vondt av Markus i går fordi han ville være litt alene, for han synes det var så trist. Og da ble jeg litt sånn. Men det er jo det. Det er jo litt trist. Vi har jo bodd her i 2 år. Det blir rart å omstille seg. Ja. Vi skulle egentlig vært hos Fredrik nå, men han måtte ta bussen til Oppgård for å hente bilen. Og så var bussene kansellert, så han kom litt etter. Så klokka er 09.06 nå, men vi skal straks hive oss på bussen. Så er det bare å begynne å flytte. Vi skal ta hans leilighet først, og så tar vi vår etterpå. Og så får vi nøkkel klokka 11. Så får vi nøkkel klokka 11. Kan vi låse oss inn? Blir det første gang du filmer inn i leiligheten da? Ja. Nei. La oss dra til Fredrik! Ja, si da, han stod ut! Men da blir det nok, for klokka er såpass mye da, det blir én tur, og så henter vi nøkkelen, og så blir det... Party? Ja. Nå er jeg spent på å se hvor mye du har pakket. Du er lekebutikker, du. Vi hadde noe nummer 1 og sånn, det er flinkis. Ja, jeg prøvde det. Skap 2! Hvis jeg ikke har med sofaen, hører du? Nei. Ja, takk ut. Den har hatt sine dager. Dette ser ut som en enmannsleilighet allerede. Ja. Det gikk mye fortere enn det går fortere her. Det gjorde det. Vi rekker å være der borte klokka 11. Ja, det tror jeg. Men jeg var jo så optimistisk. Jeg tenkte jo alt på en runde. Ja, nei. Men møblene er litt store. Men vi får nøklene klokka 11. Det er en time til. Cirka. Da har vi fått pakket første lass, og vi er klar for å dra til legenheten! Kjørte dere denne bilen hele veien til Fredrikstad? Til Stavern. Til Stavern, ja. Til Stavern, ja. Det er godt å ha en varebil, bare. Det er faen meg godt å ha en varebil. Nå skal vi lydsjekke rommet her. Jeg hørte ikke skrek dere. Ja. Det hørte jeg ingenting av. Men jeg hørte at det dunket, men jeg hørte ikke skrek. Ja, men kom igjen og sånn at det dunket. Når Fredrik, hæ? Du må komme her og sjekke. Når Fredrik har sex, så ser du godt at han har sex. Følg med noe, ja da. Vi har lydsjekket. Ah, det... Hørte ingenting. Det er bare å knulle. Ja. Men det vibrerte veggene, litt grann. Ja, men det var gøy. Men gå inn da, Fredrik, så skal jeg skrike, så får du høre. Hører du meg? Det er så lydtett, hæ? Faen, det er en nattsvermer, det er en dritt. Ja, det er nille. Vi tester mitt. Ja. Men da står jeg på ditt rom. Ok. Hørte du meg? Jeg hørte deg. Inn på mitt rom? Ja. Veldig godt. Ja. Lol, det er nesten ingenting. Hæ? Det er nesten ingenting. Man hører. Nei, men du hørte det. Ja, men det var så... Altså, hvis jeg har... Altså, bare jeg snakker til telefonen, så kommer jeg ikke til å høre. Nei. Åh, kjøkkenet vårt, se så fint. Dere skal få en ordentlig leilighetstår når vi har fått litt ting på plass. Nå har vi nettopp... Unta den sne! Nå har vi nettopp vært og hentet et skap. Det som var problemet var at bilen her var for liten. Så de snille, snille menneskene som vi har fått kjøpt skap av... For de helter. ...er bak oss i bil med henger og kjører den til oss. Og vi bare...
Det er veldig, veldig hyggelig. Ja. Vi begynte klokka 10, 11, 12, etter vi har brukt 3 timer på et glass hos Fredrik. Dette kommer til å bli en lang kveld da, for å si det sånn. Vi er klare for det. Vi er klare for det. Men jeg er ikke klar for å jobbe i morgen. Nei, Markus skal begynne på jobb klokka 7. Det er barnetv klokka 6. Ja. Skal du sove i leiligheten i natt da? Jeg vet ikke, jeg har innspilling i morgen i 2 timer. Skal jeg sove alene i leiligheten? Nei, du har jo Ruben. Ja, du kan få med Ruben. Går bra med dere? Sånn, da er jeg tilbake i leiligheten mens Ole, Fredrik og Markus er hos Fredrik. Tar de siste møblene, fordi det er bare plass til 3 i bilen, så da venter jeg her. Fordi jeg har en vond skulder og er svak, så jeg skal ikke bære tunge møbler. Altså, kommoden var helt krise. Vi måtte demontere den i gangen, ta inn en og en bit. Det gruer meg så jævlig til å sette opp den. Gud, jeg er så dårlig med sånne møbler. Men vi får det til å funke, håper jeg. Alt her står jo klart til å hentes uansett, så nå tenker jeg at jeg skal... Jeg har sovet så sykt dårlig i natt, så nå skal jeg bare seriøst ligge her en time. Nå står vi her og prøver å få det inn. Det som er hovedproblemet mitt nå er at jeg har et eller annet med hjertet mitt, som det dunker så sykt hardt plutselig, og så hopper det ut av sporet, og så dunker det dritfort, og så bare boom. Og jeg vet ikke om det er, for det er ikke sånn her, det pleier å gå over etter 10 minutter hvis det er sånn angst. Når det sitter det hele tiden, det kan være for at jeg er stresset, men jeg føler meg jo ikke stresset heller. Jeg har hatt det liksom en hele dag, nesten 8 timer, så jeg begynner å bli litt sånn. Men angst fikk over meg. Da har vi begynt. Vi fikk senga og alt inn i bilen. Så her er bakgården vår. Det er veldig hyggelig med bakgård. Så vi flytter inn alle møblene her inn i bakgården. Det er sånn naturlig refleksjon i den der. Nå skal jeg og Ole prøve å bære den her. Dette er det verste. Hvis dere noen ganger tenkte at det er en vaskemaskine, Tom, da har dere ikke bært en sånn. Du kommer ikke gjennom noen dør sånn der. Jeg er blitt en skilpadde, ok? Skal vi ta denne, Anders? Jeg håper vi tar møblen først. Ja. Å, Gud, så godt. Don't you turn away from... Ja, nå er det gått bra, frem til nå. Ja. Nå har vi akkurat vært og kjøpt sofa på Finn, og vi var så redde til at vi ikke fikk plass. Så vi får se nå med den siste delen der. Men hvis vi tar den over... Jo, ta den langsiden inn der. Da fikk vi det inn! Åh! Er det å flytte hjelpen? Ja, nå! Jeg kan holde opp døra for dere da, i det minste. Går det jeg snakker om bestere makken? Går det fint? Ja. Da er vi endelig ferdig. Vi klarte denne let til 12,5 timer. Takket være han her, så slipper vi å holde på i 2 timer til. Ole har vært en reddende engel. Dere skal få en ordentlig leilighetstår når vi er ferdige. Men det her er i hvert fall slutten på første vlogg. Andre vlogg kommer om noen dager. Da får dere se oss organisere, krangle om hvor ting skal stå og sånn. Ja. Fredrik har allerede hilst på naboene og er veldig begeistret. Jeg stikker på jobb. Nå skal jeg jobbe i 9 timer i morgen. Ja. Jeg blir mest sannsynlig alene i natt, så... Takk for i dag. Herregud, takk for i dag. Det var en kjempebra. Det var en syk dag. Takk for i dag. Ja. Takk for i dag. Jeg er så glad at jeg... Jeg er så glad at jeg trenger øl før jeg slapper av. Jeg trenger ikke den over, faen. Og så er jeg så glad for at dere skulle drikke, så tok jeg... Snakkes i neste video.